The Norwegian Prime Minister has gone undercover as a taxi driver. Sier hva de mener om det meste, så det I taxien. Yes, Jens Stoltenberg spent an afternoon ferrying people around the city of Oslo. He apparently wanted to hear the views of real Norwegian voters. Når jeg ser på siden, så virker det ligner på Stoltenberg. Du mener jeg ligner på Stoltenberg? Du Stoltenberg, da? Ser du at du kjører bil, eller? Det ligner Øyepartiet, kanskje. Ja, Øyepartiet ser bare... Det kanskje bare Øyepartiet. Få se, da. Ja, men fy faen, det ligner oss! Hæ? Hæ det? Hva? Takk skal du ha. Nei, denne kjøringen har jeg vært misfornøyd med. Og så det 8 år siden jeg kjørt bil. Men jeg synes det har gått veldig bra, altså. Ja, det... Synes jeg. Jeg lever, I hvert fall. Ja, du lever. The PM, who wore sunglasses and a uniform, worked the shift